Hei, Jenny her. Noen spurte om jeg kunne lage en sånn en dag i livet mitt liten videoblogg. Tenkte jeg skulle lage en litt sånn kort, enkel en i dag. Jeg har fri, har sovet ganske lenge, har hatt veldig hodepine de to siste dagene. Sikkert på grunn av stress og mye annet. Jeg tok akkurat litt sånn smertestillende og spist egg og bacon til frokost. Jeg er veldig glad i bacon og egg. Jeg spiste det i dag, og nå skal jeg ut og handle de siste julegavene. Vi reiser på mandag og blir borte en uke, så jeg må på en måte få gjort alt nå. Så jeg kan ta med dere litt rundt omkring i dag. Ok, da er jeg klar. Det står bare kult, jeg synes det er så hyggelig, det gjør meg litt glad. Jeg er klar for å gå ut. Det sto at det skulle snø, men det ser ikke ut som det snør. Men jeg har på meg lue og stor jakke og ja, klar for kaldt. Det er vanskelig å kle seg når det er kaldt ute, men varmt inne og ja. Jeg skal løpe litt rundt på kjøpesenteret. Jeg skal bytte noen badedrakter som jeg kjøpte. Så handle ting, litt julegaver og få se hva annet jeg finner. It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at the 5 and 10. It's glistening once again. Candy canes and silver lanes that glow. I'm at Bare Minerals and these are my cute friends. Say all your names. Hi, I'm Kim. Lisa. Hi, I'm Barbara. From Bosnia. Yay. They're so cute. We've been talking for like 20 minutes. A pair of hop-along boots and a pistol that shoots is the wish of Barney and Ben. Dolls that'll talk and we'll go for a walk is the hope of Janice and Jen. Mom and dad can hardly wait for school to start. Nesten alle ærene mine. Jeg fikk kjøpt Apple Watch til Hunter. Det blir julegaven fra meg. Han ødela sin for noen måneder siden i vannet. Så det var litt kjedelig. Jeg tror han sprekk og så ødela ble ødelagt. Så det skal jeg kjøpe til han. Og så var jeg på World Market nå. Hvor de har så sykt mye sånn World Market. Det er bare et World Market, eller hva jeg skal si. De har litt sånn interiør ting. Og mat og forskjellige sånne ting da, fra alle forskjellige land. Se, jeg sitter og spiser marsipan. Sånn fra, jeg har mørk kokolade og marsipan. Og så skal jeg inn på Target, som er den beste butikken i hele verden. It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. There's a tree in the Grand Hotel, one in the park as well. It's the sturdy kind that doesn't mind the snow. It's beginning to look a lot like Christmas. Soon the bells will start, and the thing that'll make them ring is the carol that you sing right within your heart. Mat. Klokka er sånn 5, så blir jeg veldig sulten. Kjempeenkelt. Det er noen organic rice cauliflower i ris. Så jeg bare varmer den opp i mikrobølgeovnen. Ok, maten min varmes i mikrobølgeovnen, så tenkte jeg ikke å vise hva jeg har kjøpt på Target. Ikke at det er så sykt spennende, men jeg tenkte jeg kunne vise hva jeg har. Jeg vet ikke om det her finnes i Norge. Quest. Dette er det beste jeg vet. Det er litt sånn, nesten sånn Snickers. Proteinbarer. Jeg gikk på sånn keto-diet i sommer, og da kunne jeg spise de her. Jeg liker det funnet veldig godt, de er veldig gode. Jeg kjøpte prenatal vitamins, eller det er egentlig sånn multivitamin, men det er sånn folic acid i det, så det er veldig viktig å ha hvis tilfellet man blir gravid. Ikke at vi prøver nå, men ja, hvis det skjer så vil jeg passe på at jeg har alt. De er veldig, veldig, veldig gode, smaker veldig godt, så jeg husker å ta de. OB er ikke noe normalt i det hele tatt i USA. De har bare sånne rare tamponger med sånn masse plastikk rundt. De har liksom så store hver enkelt tampong. Og så er det sånn, du vet sånn som når man har mensen for første gang, at man liksom kan dytte inn da, for å hjelpe deg liksom. Hver eneste tampong har det. Det er sikkert kanskje mer sånn renslig, jeg vet ikke, men jeg synes det er sykt stress å ha sånne svære tamponger. Veldig random ting, men de har OB da, men ikke mye. Og hver gang jeg, liksom, noen spør om tamponger jeg har OB, så er de sånn, hæ, de synes det er kjemperart. Så jeg bare synes det var litt morsomt. Kjøpte litt solkrem på salg for ferie. Minis, ting til turen.
og jeg der kjøpte også anti-diarrhea, anti-gass. Jeg tror det er ganske vanlig i Mexico å bli dårlig i magen, så det skjedde siste gang vi var der, så jeg kjøpte det. Og så jeg lurer på om det her finnes i Norge. Det er deodorant, sånn spray-deodorant. Jeg husker ikke at det fantes. Jeg hadde sett den her når jeg bodde hjemme i Norge, men det var lenge siden nå. Men det er det beste jeg vet. De hadde ikke yndlingslukta mi eller hva jeg skal si, den var borte. Men det her rose petals kan jeg sikkert blande opp. Men jeg liker den veldig godt. Det er så enkelt å ta på, så tror jeg den funker veldig bra. Si fra, finnes det i Norge? Si fra, hvis det finnes. Og til slutt så måtte jeg kjøpe en grønn monster. Jeg drikker egentlig ikke så mye energidrinker, men den her er veldig god. Jeg bruker den, eller skal drikke den i morgen. Jeg skal tidlig på jobb i morgen, så jeg kan kjenne at jeg kommer sikkert til å trenge det i morgen. Så ja, på Bare Minerals, eller ID, pleier jeg å kalle det når jeg var yngre. Det er det eneste jeg bruker av sminke. Jeg er ikke så veldig fancy av meg, men det er det jeg alltid har brukt. Men de har sånn deal, så det er så stor den her. Den koster 300 kroner. Under 300 kroner, og det er sånn tre vanlige sånn foundations i en. Så jeg kjøpte et par av de. Og så de damene som gjorde det, er så søte. Jeg har vært der. Jeg pleier alltid å dra dit og kjøpe sminke, og jeg blir kjent med noen av de. Og jeg går liksom innom der innimellom, og hun er så søt. Jeg fortalte om Vince og sånn, og hun ble så lei seg og begynte nesten å gråte. Det var så hyggelig. Amerikanere er veldig hyggelige. De var så hyggelige. Jeg var der i sånn 25 minutter og bare snakket med de tre damene. Så jeg måtte ta en liten film av de, sånn, som dere så tidligere. De er så søte. Og de var så greie. Vanligvis så man måtte bruke så og så mye penger for å få en sånn ekstra gave. Da. Jeg var ikke helt der, men de ga meg det for det. Så jeg er med liksom noen små ekstra ting, og så kjøpte jeg den her. 150 kroner så får du liksom den. Så kjøpte jeg et par av de. Det er jo helt sykt. Det er egentlig 48, men så var det 40%, så det var ja, $28. Superbillig. Okay, så her er middag. Det ser kanskje ikke så sykt digg ut, så det er bare resten fra i går. Så det er noen cauliflower rice som du bare kjøper for frossen. Sykt digg. Det er jo ikke ris, men det føles som du spiser ris. Og så er her bare resten fra i går. Det ser ikke så godt ut, den er sånn curryaktig. Vanligvis er kyllinger, men jeg hadde ikke kylling, så bare gulrøtter, sopp og sånn vannkastanjer, eller hva det heter. Og så er det masse sånn krem og sånn. Slapper av. Se på Hunger Games. Right, Hunter? Mm-hmm. What are we doing the rest of the night? Making Christmas houses. But it's your dad's birthday. Yeah. I know, but it's your houses. Han er veldig lei av at alt det stasje har vært her for alltid. Så jeg skal prøve å gjøre det ferdig i dag, eller i morgen, før vi drar. Koselig her nå, for alt vi fikk etter Vins. We'll see. I'll put the crack in first. Yo, ho, ho! Nå er det natta. God natta. Bra med å hente og bamse etter Vince døde, så jeg hadde han i senga. Jeg ga den til mamma for mange, mange år siden, og så ga hun tilbake til meg. Så den er litt sånn spesiell. Etter bamse. Veldig originalt. Og så er det fine gaven en venninne og mamma ga til meg. Dagen etter Vince ble borte faktisk, så det var så hyggelig. Jeg skal på jobb i morgen 6:30. Så, nei, 7:30. Så det er ikke så ille. Men litt kjipt på en dag da. Men så sent nå uansett at det gjør ikke noe. Blir lite søvn uansett. Heldigvis ikke så lenge. Og så er det søndag. Og så reiser vi mandag morgen. Så jeg gleder meg egentlig veldig mye til det nå. Kom oss vekk. Vi feiret bursdagen til faren til Hunter tidligere. Åpnet gaver og spiste. Og så spilte spill. Det var veldig koselig. Men ja, nå skal vi hoppe i seng. Natta! Not that. So good. So good.